selv her, Jon Helge Tveita. Se på Tveita! Oi, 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 for en scoring! Ja, Jon Helge Tveita, som starter sin første kamp for sesongen og viser at han en annen bakke bør å satse på I den tiden også. Setter fart nå. Kollegaspillerne, de bare preller av. Det jo en fantastisk avslutning til slutt da. Bedre